Ja da, jeg vil ønske et hjertelig og et varmt velkommen i den Herre Jesu Kristi navn til et nytt program eller en ny sending her på denne videoen. Og jeg er veldig takknemlig fordi at det er mulig å bringe evangeliet på en slik måte at mennesker kan få del i hva Guds vei, vilje og plan er med mennesket. Du er lyttet til evangelist Ove Jan Ludvigsen i Vekkelsesrøsten, og jeg har alltid vært interessert i vekkelse, alltid vært interessert i å bringe fram et budskap med livskraft, ånd og inspirasjon og glede fra Herren. Selv om mye av det kan virke kanskje veldig negativt på mange, spesielt når man snakker om det profetiske ordet endetiden, for det er det få og ingen som er så veldig godt fornøyd med. Men i dag så skal vi gjøre en liten forandring. Vi skal snakke om føde, helse, helbredelse. Og vi skal lese fra 1. Mosebok 1, 29 og 30. Og her står det noen dyre vare og noen veldige ord. Der står det at og Gud sa, se, jeg har gitt dere alle planter som så seg over hele jorden, og hvert tre med frukt som setter frø, det skal være til føde for dere. Når vi ser skaperverket i sin helhet, så forstår vi ganske raskt at Gud skapte mennesket i samfunn og inkluderte det med naturen. Først skapte han hele naturen, planeten med alt det som er på den. Og så skapte han sist av alt mennesket og satte det inn i Edens hage, i naturen. Og så ga han mennesket i oppdrag å formere seg, og ga mennesket i oppdrag å gi navn til alle dyrene, plantene, blomster og alt som fantes i skaperverket som Gud hadde skapt. Men det han sier her, det skal være til føde for dere. Så når Gud skapte planter og alle ting, så skapte han urter av forskjellige sorter, og det var beregnet for at menneskene skulle ha det som føde, for det ville bringe helse og et sunt legeme. Men så kom synden med syndefallet, og dermed ble hele jorden forbannet på grunn av synden. Når vi leser da i vers 30 her, så kan vi lese noen underbare ord her også. Og til alle jordens dyr, og alle himmelens fugler, og alt som kryper på jorden, alt som har livsånde i seg, gir jeg alle sammen grønne planter til føde, og det ble slik. Det var Guds store, suverene plan helt fra begynnelsen. At menneskene skulle leve av det Gud hadde skapt, av det som vokste på jorden, av forskjellige grønnsager og alt sammen. Det var det økologiske. Det var det som menneskene var født inn i og gjort identisk med og ble forenet med. At menneskene skulle ta til seg av den legemlige føde, samtidig som Gud holdt den åndelige pulseringen i mennesket ifra skapelsen av der i Eden. Men som kom som sagt syndefallet, og jorden ble rammet av en forbannelse på grunn av synden. Og da ble alt mer eller mindre urent, for da skjedde et åndelig jordskjelv som også gikk ut over det fysiske og det som var på planeten jorda. Og så står det i vers 31, og Gud så at alt han hadde gjort, og se, det var overmåte godt. Og det ble aften, og det ble morgen, en sjette dag. Alt det Gud hadde gjort, ble overmåte godt, fordi at han hadde skapt menneske i en enhet, i identisk med naturen, den naturen han hadde skapt for å plassere mennesket.
Det hadde han skapt på en slik måte at det var forenlig med hverandre. Det var ikke noe disharmoni. Ikke det hele tatt. Og alt sammen var skapt på en slik måte at det var sunt, friskt og godt. Det var helselig, det var helbredende, og det var til føde for menneskene. Men så kom slangen, Satan, den gamle slangen, med sitt lokketilbud til Eva, og dermed falt hun i synd, og jorden ble lagt under forbannelse. Og derfor så er det at mennesker i dag dør av sykdom, lidelser og all sånn elendighet som kom med den forbannelsen som jorda ble lagt inn under etter syndefallet. Men vi skal lese ifra Åpenbaringen, kapittel 22. Veldig fine ord i Bibelen. Bibelen er alltid en god bok. Det må vi alltid ha foran oss. Det er ingenting som Guds ord. Det er kraftfullt, det er sant og mektig. Hvis vi leser ifra Johannes Åpenbaring 22 og vers 1, så står det om når det gjelder det evige, eller er det tusenårsrike her, eller det evige. Jeg tror at det må være det evige i det himmelske. Kanskje det har to vinklinger, to sider, men jeg ser på det som det evige i Kristus. Og der står det i vers 1, kapittel 22 i Åpenbaringen. Og han viste meg en elv med livets vann, klar som krystall, som strømmer ut fra Guds og livets og lammets trone. Midt i byens gate. Her ser vi at her snakkes det om en elv som Johannes fikk se på Patmos, med livets vann, klar som krystall, som strømmet ut fra Guds og lammets trone, midt i byens gate. Og når han snakker om livets vann her, med det som kommer fra denne elva her, og som bringer livets vann, som er klart som krystall, så tror jeg det hele er Guds herlighet og helbredelse og velsignelse som strømmer frem ifra Guds og lammets trone i himmelen. Der er ingenting der som kan ødelegge skade eller gjøre menneskesykt. Og så står det at på begge sider av elven sto livets tre. Og det kan jo ikke være noen andre enn Jesus. Og dette livets tre bærer frukt 12 ganger og gir sin frukt en gang hver måned. Og bladene på treet tjener til helse for folkeslagene. Her ser vi at denne frukten på dette livets tre, som jeg tror er Kristus, det gir sin frukt hver måned, og det strømmer ut en stadig strøm av helbred til menneskene som lever i dette evige samfunnet når det kommer. Og bladene på treet, det tjener til helse for folkeslagene. Her må vi huske på at Bibelen taler tydelig i bilder, og fremstiller det evige, Jesus og det evige, i det evige, evige himmel, som i bilder, og vi ser at det som da strømmer ut ifra Kristus, og bladene på dette livets tre, det tjener til helse for folkeslagene. Vil det si det samme som at det var noen syke der før, langt derifra? Det vil si det samme som at det er en kontinuerlig helbredende kraft, og det er nok å drikke av livets strømmer med livets vann ifra den elven med livets vann som er klar som krystall. Alt det som strømmer ut ifra Guds og lammets trone, det blir en fullkommenhet, slik som jeg ser det og tror det, som fullkommenheten i Eden skulle ha vært. Men på grunn av syndefallet ble alt lagt under forbannelse på jorden. Men når vi går over i dette nye, himmelske og store velsignelsesfulle, så kommer vi inn i Guds nærhet. Vi er identiske med Kristus. Vi er identiske med livets tre. Og mottar legedom og helse og ifra bladene på treet.
Og det er for folkeslagene. Så det kan jo også være at det her tales om tusenårsriket, for da vil bli folkeslag og folk i tusenårsriket. Og så står det i vers 3, det skal ikke lenger være noen forbannelse i dette, på dette stedet, i dette riket. Enten det er det nye fredsriket på jorda, tusenårsriket, eller det er den evige himmelen som det tales om i Guds herlighet i det nye Jerusalem. Og så står det at det skal ikke være noen forbannelse, nei, lenger være forbannet. Og Guds og lammets trone skal være i staden, og hans tjenere skal tjene ham. Der blir det det fullkomne, det guddommelige, alt det som bare gir legedom og helse. Da skal man ikke, da trenger man ikke se ånden stå på frelsen, for når vi er inne i det fullkomne, så lever vi i det fullkomne i helse, velvære og himmelsk åndelig kraftfull velsignelse. Og hans tjenere skal tjene ham. Og det blir en underbar og en mektig dag for alle og enhver som opplever den av oss. Og de skal se hans ansikt, og hans navn skal være på deres panner. Det står der, vi skal skue hans herlighets åsyn over dere. Og hans merke, hans stempel, hans segel skal være på våre panner. Vi skal være identiske med Gud Herren, Jehova den allmektige. Og du, hvilken dag det skal bli, halleluja, når jeg min Jesus får se. Det blir underbart å leve i det fullkomne, ingen mer forbannelse, ingen mer sykdom, ingen mer djevelskap, ingen flere ødeleggende krefter, men alt er fullkomment innenfor Guds åsyn, og når vi står innenfor Gud foran Guds og lammets tron i det himmelske, og synger Guds og lammets og Moses nye sang. Og hvilken dag det skal bli, skal du være med der. Å, jeg har en innbydelse og et hjerte som brenner for at du skal bli blant de som skal gå inn til Guds herlighet i Kristus og være med på dette underbare, dette store, dette kraftfulle, dette fullkomne, som det aldri mer er forbannelse over, aldri flere sykdommer, ingen flere skrøpeligheter. Alt er fullkomment friskt, helt og herligt innenfor Gud og, Gud og lammets trone. Og vi skal se hans ansikt, tenk på det. Og hans navn skal være på deres panner. Jeg vil være en av de som er beregnet disse deres, som det står her, i forbindelse med at hans navn skal være på deres panner. Så vil jeg være en av de deres, som Herrens navn skal være skrevet på min panne. Og i det femte verset så står det noe dyrbart og noe herlig. Der står det, natt skal ikke være mer, står det. Og de trenger ikke til lys av lampe og lys av sol, for Gud Herren skal lyse over det. Det er jo et underlig sted. Enten det er tusenårsrike, eller det er inn i det nye Jerusalem, i det evige himmelske, så har Bibelen det løftet til oss om, at natt skal ikke være mer. Sola skal heller ikke skinne mer, og de trenger ikke lys av lampe, står der, og de trenger ikke lys av sol. Tenk å få være der i sammen med Jesus i hans fullkommenhet, og ikke mer trenger lys av hverken lampe eller sol eller måne eller stjerner, for Gud Herren skal lyse over dem. Takk og lov. Er du interessert, føler du en trang og en lengsel til å påkalle Herrens navn og bli frelst i dette livet, og kan bli med inn i dette paradisiske, dette himmelske, dette evige, dette fullkomne, som er fri ifra det fysiske mørket, ifra onde ånders mørket, og er fri fra forbannelse, fri fra sykdom, fri fra skrøpelighet og fri fra alt. Er du interessert i å være med, og iblant de som skal være der, hvor alt dette er utelukket, det er ikke en mulighet for det å komme til. Ære være Jesus. Og så står det at de skal være konger i all evighet. Og du, hvilken posisjon vi får som er frelst og skal være sammen med Jesus i det evige, i det herlige og det forløsningsfulle i himmelen. Du, dette er for deg. Hvis du bare vil påkalle Herrens navn og bli frelst, så er det for deg.
Og jeg tror faktisk talt at du kjenner et kall i ditt hjerte etter å påkalle Herrens navn for å bli frelst. Og så står det i kapittel 21, det siste verset, vi skal ta det med oss. Og inntil du urent skal komme inn i staden, og ingen som farer med styggedom og med løgn, men bare de som er innskrevet i livets bok hos lammet. Tenk deg stå, og inntil du urent skal komme inn. Ingenting av urenheten, av all smussen, av all perversiteten som råder grunnen på jorda i dag, skal komme inn i dette Guds herlighetsfulle og fullkomne paradisen. Der ingen skal komme inn i det, og det må jo være staden med de faste grunnvåler, det nye Jerusalem, himmelen, det himmelske og det herlige. Og der skal inntil du rent komme inn, og ingen som farer med løgn, med styggedom og med løgn. Styggedom er trolldom, alt dette er vekken, løgnens makt er vekken, men bare de som er innskrevet i livets bok hos lammet. Du, kjære venn, som lytter her, er du innskrevet i livets bok hos lammet? For det er noe som har skjedd før verdens grunnvoll ble lagt. Det er en utvelgelse i Kristus som har forutsaket innskrivningen i livets bok hos lammet. Det skjedde før verdens grunnvoll ble lagt. Og de skal være på det stedet hvor det ikke er noen som farer med styggedom, altså trolldom, spiritisme og alt dette, og heller ikke noen som farer med løgn, men bare de som er innskrevet i livets bok hos lammet, og det er de utvalgt ifra før verdens grunnvoll ble lagt i Kristus Jesus. Du og du, hvilken dag det skal bli, se til at du er blant de som er der når den dagen kommer. Det er min hilsen og mitt ønske og min bønn for deg som ser og lytter til dette programmet, til dette budskapet, eller enkle vitnesbyrdet, eller hva du vil kalle det for. Jeg er så hjerteglad for deg er frelst. Jeg er så usigelig glad fordi at jeg er på vei til himmelen. Og fordi at jeg vet at Kristus er i meg, og jeg er i Kristus, og dermed så er det bare en ting som gjenstår, det er å ha et fokus på Herrens komme, som er for hånd. For, og da, når vi har dette fokus, da er vi rede. For det er bare de som er rede som har et slikt fokus. Og når det skjer, så går vi inn til denne fullkomne Guds herlighet og fullkomne velsignelse i Jesus Kristus. Skal du være med, eller skal du stå tilbake når de frelste er tatt bort ifra jorden? Jeg har bare et ønske for deg. Må vi møtes på den andre siden, og da mener jeg på den siden av dette livet som er identisk med Herren Jesus Kristus, der hvor ingen død, ingen synd eller sykdom finnes mer. Må Gud velsigne dere i Jesu navn. Fader i himmelen, jeg priser og takker deg for de mennesker som har sett på dette, lyttet til det. Og jeg takker deg for du har et frelsesbudskap til den enkelte. Herre, tal, virk og ville som du vil. Og la mennesker bli rørt av budskapet og påkalle ditt navn og bli frelst. La deg opp for den enkelte Jesus at det er bare ett liv her på jorden, og i dette livet må de ta standpunktet for deg, for å påkalle ditt navn og bli frelst. Jeg ber deg om mange, Herre, mange, Jesus, av de som ser og lytter her, at jeg må møtes sammen med de på skyen når bortrykkelsen finner sted, og vi er ferdig med jordelivet. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Gud velsigne dere. Og takk for dere fulgte med på denne sendingen. Og dere er med underveis. Takk for denne gang.